Velkommen til en ny video her hos meg. I dag skal jeg endelig få filme en video som jeg har hatt lyst til å filme veldig, veldig lenge, og som jeg har pratet om veldig, veldig lenge. I dag så skal jeg åpne pakker fra Wish nok en gang, men denne gangen så har jeg gjort en liten vri på det, for jeg har kun bestilt sminke. Nei, det er rett og slett så mye som kan gå gærlig, fordi ja, for det første så kan jeg jo ikke sminke meg fortsatt. Hvis dere har sett den sminkevideoen min hvor jeg prøver å sminke meg for sånn første gang, så ser dere at det går helt... Nei, det går ikke. Og vi skal jo teste den sminken her, selvfølgelig. Jeg skal jo ikke bare åpne den. Så det kan jo bli interessant. Det er... Kan jeg telle? 6 pakker, som er rart, for jeg trodde jeg hadde bestilt 5. Så, jeg vet ikke, jeg er en liten surprise, hvem vet, jeg aner ikke, jeg er, this is beyond me, for å si det sånn. Så jeg tenker vi bare kjører i gang. Jeg har en flaske med vann, og jeg skulle egentlig ha en klut her, men jeg har denne her. Jeg bare tenker sånn i tilfelle, hvem vet hva den sminken er laget av, helt ærlig. Hvis det begynner å svi, så må jeg bare dynke trynet i vann, fordi jeg tenker, det er så billig, ikke sant? Mye av det her kostet liksom 8 kroner. Da tenker jeg at det må være tilsatt noe rart, for at det skal være så billig. Så vi håper at ikke jeg svir av et øye i dag, ikke sant? Gud, hvilken pakke skal vi starte med? Jeg er liksom så... Det er så mye å velge mellom her. Vi begynner med den her. Rett og slett. Jeg er skikkelig nervøs. Jeg hater de pakkene her. Oi, unnskyld. Sparket borti deg. Ja, sorry. Eyeliner. Det objektivet her gidder aldri å gjøre som jeg sier, men denne boksen her er destroyed. Men, det var det. Ok, så saken er nå den at jeg kan ikke ta på eyeliner for shit, så jeg har bestilt en eyeliner. Og så kunne man velge om man ville ha med litt guidance, og det valgte jeg ja på, fordi fy søren, jeg trenger hjelp på med 2 sånne, som du da skal putte et eller annet sted. Det er masse tall og sånn. Så jeg skjønner ikke helt hvor de vil henne det her. Men jeg regner med at du liksom skal line de opp da, etter, ja, etter øye og sånt. Så det blir spennende å prøve. Vi tar jo det til sist. Så vi legger eyeliner til side, og så fortsetter vi, for vi skal jo lage en look av dette her, selvfølgelig. Wow! Da tar vi den her, tror jeg. Den hvite firkanta. Den så litt enkelt ut å åpne. Kanskje jeg ikke trenger saks. Pressed glitter. Det... det er øyenskygge. Ok, da har vi en liten øyenskyggepalett. Den... ikke så mange farger, men... men fargene er litt crazy. Litt sånn... juleaktige. Ok, så det er ikke egentlig øyenskygge, det er kun glitter. Ja, altså... det er bare løst glitter, som kan bli ganske vanskelig å jobbe med. Vi finner en løsning på det. Det gjør ikke noe. Så tenker jeg vi tar den avlange litt rare her. Nei! Ok, ja, her har vi... sjekk den. Det er altså foundation som jeg skal bruke, og jeg har aldri brukt foundation i hele mitt liv. Så hvorfor jeg velger at Wish foundation skal være den første, det vet jeg ikke. Skal jeg ta en liten swatch? Kommer ut litt her, så kanskje litt mørk ut. Å herregud, dette blir jo brunkrem. Og nå tenker dere sikkert at hvorfor bestilte du mørkebrun, men jeg bestilte faktisk den lyseste fargen. Men det gjør ikke noe, jeg skal bruke den uansett, jeg gjennomfører. Altså, jeg er ikke noen sånn, å nei, den er for brun, jeg kan ikke bruke den. Nei, jeg skal bruke den, jeg lover. Ok, dere. Ok, nok en gang har jeg blitt scammed, selvfølgelig, men... en børste. Nå skal jeg si at jeg bestilte sånn 8 eller 16 børster eller noe, jeg husker ikke. Jeg bestilte i hvert fall et set. Og jeg har fått 1 børste. Get your shit together, Wish. Seriøst. Send meg 8 børster. Fordi i min forrige Wish haul, som jeg kan linke nedenfor, så bestilte jeg også sånn 8 børster, og jeg fikk 1. Så nå har jeg 2, så det greia er at jeg må bestille 8 børster 6 ganger til. Så har jeg 8 børster.
Yes. Så da har vi to pakker igjen. Jeg er redd, men håpefull. Ok, nå har vi noe som er litt skummelt fordi jeg må putte den på munnen, fordi det er leppestift. Så betyr det at hvis det er giftig, så... Shalabais. Ok, altså selve innpakningen er trash, men altså... Der ser du... Nei, faen. Ok, men altså selve fargen er faktisk ikke så gærlig. Og den lukter godt. Ok, vi tar en liten swatch av den også, siden av de andre velkede swatchene. Jeg kan ta den på den hårete armen min. Der har vi den, her nede. Altså, det er ikke for gærlig, hvis jeg skal være helt ærlig. Og da har vi en pakke igjen før vi er klare med en make-up look, for å si det sånn. Look? Make-up look, for å si det sånn. Ok. Det er en highlighter. Jeg er ikke glad i highlighter i det hele tatt. Men den her er jo grå. Åh, men altså, se da, den var faktisk litt pen. Ikke det mest fantastiske jeg har sett, for å si det sånn, fordi den var egentlig bare grå. Så dette her blir det styggeste i hele verden. Men jeg gleder meg, wow. Dere, da er det rett og slett bare å kjøre i gang. Og jeg har ikke lyst til å bruke den foundationen her engang, fordi den er jo 100 ganger for mørk. Men... jeg tenker vi tar og kjører den litt grann. Lyset er litt for mørkt. Tror vi kjører med det her i stedet. Nå ser jeg ikke så død ut som jeg gjorde i sted. Bare få opp speil, så jeg ser meg selv. Det betyr at jeg må se litt ned mens jeg sminker meg og sånn, men jeg håper det går bra. Saken er at jeg har ikke en foundation-børste. Så jeg må bruke beautyblenderen min til å gjøre det her. Fungerer dårlig. Den er jo for brun, det ser jo jeg også. Og så er det jo sånn man skal vel bruke... mye mer foundation enn det jeg tar på nå, men da blir jeg jo faktisk brun. Ok, jeg tror vi tar det på fingeren. Hvis jeg hadde blitt litt brun, så kanskje det her ikke hadde vært helt krise, men nå blir jo ikke jeg brun da. Så da er det jo bare å... Men kanskje jeg kan nå få se ut hvordan jeg hadde sett ut om jeg hadde vært brun? Det har jeg jo aldri sett før. Jeg tror heldigvis ikke det ser så ille ut på kamera. Jo, det gjør det. Jeg ser det. Jeg ser det i den greia. Det ser helt jævlig ut. Åh, herregud. Ja, nå har jeg tatt fall for mye også. Det her er sånn, husker dere hvordan folk sminket seg før? Når det var sånn masse brun krem i tryn og... Er det her egentlig maling? Åh, herregud. Det er litt sånn øyeblikk som det her at jeg faktisk hater meg selv. Jeg har ikke lyst til å gå på øya i tilfellet jeg blir blind, men... Jeg gjør det for dere. Ok, så problemet nå er jo at jeg har tatt på alt for mye. Så hadde jeg vært litt rolig, sånn som jeg var i starten, og ikke gått tatt. Sjekk det skille. Jeg kan i hvert fall ikke gå ut i dag. Eller jeg kan jo dusje da, men jeg hadde egentlig ikke planlagt det. Fy! Fasan! Lars, tenk hvis jeg hadde gått ut sånn her. Kan jeg gjøre det? Jeg har litt lyst til å gå ut og se reaksjonene til folk, liksom. Så det her var jo definitivt feil farge. Jeg er veldig sikker på at jeg ikke har bestilt denne fargen. Vi må jobbe med det vi har, rett og slett. Og dette her er det jeg fikk, og da må det bli sånn. Ok, pass på å ta med ørene, for det er dritkleint når ørene er helt hvite. Gud, hjelpes meg! Men hvis vi skal snakke litt om selve foundationen da, og ikke fargen, fordi jeg har jo fått feil farge, så kan jeg jo egentlig si at foundationen i seg selv er ikke... Altså, den dekker jo. Den var kanskje litt sånn, jeg synes den minner meg litt om maling. Nå skal det jo sies at jeg har jo ikke brukt foundation før, så jeg vet egentlig ikke hvordan den skal føles. Men jeg synes ikke den føles tung. Men jeg tror at hvis jeg hadde gått ut og blitt varm, så tror jeg at den hadde blitt ganske sånn klissete. Ja, da var vi ferdige med foundationen. Jeg synes jeg har lagt den ganske greit på. Men jeg ser også at den er litt sånn, den er ikke så smooth. Men jeg tenker sånn, vet dere hva? For å være en Wish foundation, så er ikke det her så gærlig. Bortsett fra fargen, selvfølgelig. Jeg skal ikke late som om det her ser bra ut. Er det da tid for highlighter eller øyenglitter? For det var jo tross alt ikke... Det var jo ikke øyenskygge engang. Det er ingenting som svir enda.
Det er et godt tegn. Huden min etser ikke bort, så det er ikke laget av giftige ting, tror jeg. Det var et hår i glitteret. Hvis vi tar liksom... Åh, fy faen. Åh nei, jeg har det i panna. Jeg har glitter i panna. Men altså, ok, hvis vi ser litt på den positive... Jeg har jo tatt på alt for mye nok en gang, så er jo det det eneste jeg gjør. Tatt på alt for mye, tydeligvis. Jeg kjenner ingen grenser. Ok, dette glitteret her er alt for klumpete. Det klumper seg sammen som en klumpeklump, og er faktisk umulig å jobbe med. Sikkert fordi jeg er inkompetent. Hvis kjæresten min kommer hjem nå, så blir jeg faktisk ille berørt. Da tror jeg han flytter, liksom. Ok, men jeg tror rett og slett at jeg skal bare prøve å få... Nei. Problemet med glitter er jo at er det på, så er det på. Men jeg tenker egentlig at, sånn generelt, så tenker jeg at det glitteret her kan være morsomt til sånn Halloween og litt sånne ting. Men jeg tenker det er ikke sånn glitter du kan bruke hvis du bare skal ha litt glitter på hverdagssminken din. Fordi det her glitteret er faktisk helt kaotisk. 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 Og vil ikke jobbe med deg. Anbefales til tull. Ikke til seriøst. Ok, men så er jeg faktisk mest spent på å prøve eyelineren, fordi da må jeg bare skjønne hvordan jeg skal bruke det her da. For her står det veldig mye rart. Men jeg tror at hvis jeg legger den... Også, du kan også bruke det på øyenskygge. Det burde jeg kanskje gjort før jeg tok helt av med det glitteret her. Den her var veldig lett. Kjennes tom ut. Seal eyeliner, eyeliner. Hvilken verden skal det bety? Den her har stempel! Jeg har jo ikke trengt noen katt-tutorial det, men ja. Eyelineren var ganske bra! Altså, det her var ikke, det var ikke dårlig. Stempelet. Også ganske bra! Jeg bare satser på at det ikke er sprittusj. Ok, ja, nå har det vært en liten pause, det vet ikke dere. Men jeg kan si det allikevel. Jeg hadde en liten teknisk problem, men jeg er tilbake. Jeg har ikke gjort noe mer med sminka mi, men hello, welcome back. Og nå er vi klar for eyeliner. Det har tatt meg 50 minutter å komme frem til det punktet. Men endelig skal vi prøve eyelineren som jeg la igjen uten kork, så den har sikkert tørret ut. Det har den ikke. Jeg har litt lyst til å prøve et øye med stempel og et øye med katte guidance. Au, det er ikke så godt å ha den i øyet egentlig, men samme. Nei, fy faen, hva er det jeg skal ha? Pus, ligg rolig! Åh, jeg tusjer av genseren min. La oss gjøre dette, Sunniva. Du klarer det. Lover deg, dette blir bra. Dritbra. Åh, jeg blunket plastikken inn i øyet. Ok, dette her klarte jeg tydeligvis ikke. Hovedproblemet mitt med eyeliner her nå er at den er skikkelig tørr. Det kan enda fordi jeg har latt den ligge ute i 100 år da, men... Ok, det her gikk ikke min vei. Det ser dere, men... Det er rart, fordi når jeg tegner på hånda så kommer det liksom skikkelig bra striper, men når jeg tegner her så liksom skjer det ikke noe. Vet du hva? Vi prøver stempelet, fordi jeg har ikke... Jeg får bare den plastikken i øyet. Vi prøver det andre. Hvor er det jeg vil at det skal ligge? Skal vi si sånn? Litt oppover. Faen, jeg blunket. Jeg vet ikke helt... Problemet er at det kommer ikke så mye når man stabber den en gang. Du må liksom dunke den inn i mange ganger, og da blir det fort mye søl. Som dere sikkert skjønner, den er litt... Det var ikke så mye eyeliner i eyelineren, rett og slett. Nå er det også så mye glitter på øyelokket at det er faktisk... Den bare dytter rundt på glitteret. Jeg liksom... Jeg skjønner at det er jeg som ikke får det til, så nødvendigvis i seg selv så er ikke det produktet her krise. Det er bare jeg som er krise, men... Vi går videre. Jeg tenker vi prøver highlighter nå, og da lurte jeg på om jeg skulle bruke den dustebørsten her, fordi det er sikkert helt feil. Hvis noen sier sånn, det der er ikke en highlighterbørste,
Ja, men jeg har to børster, så det er ikke så mye å velge mellom her. Hva er det den lukter? What the frick is that? Hovedproblemet med denne er nok at den er ganske grå. Nå prøvde jeg å blende ut, men jeg tror det bare ble borte. Ja, det var egentlig like rett, for det var jo stygt. Det siste vi skal teste er da leppestift, og det er nesten det jeg har mest forhåpninger til. Ja, veldig tynn. Den her må man ta mange lag på, tror jeg. Ok, da var looken ferdig. Det ble som det ble, egentlig. Så kan vi jo komme med en konklusjon. Vil jeg anbefale noen av disse produktene? Leppestiften var kjempetynn. Den er kjempe... Det er vanskelig å få et jevnt lag med den her. Den ikke særlig fin, egentlig. Eyelineren, vanskelig å tegne med. Den funker dritbra på hånda di, hvis du vil tegne på hånda di. Men den funker ikke veldig bra på øyet, dessverre. Glitteret er bare helt kaotisk glitter. Det burde jeg egentlig skjønt selv, men... gøy. Gøy, men ikke fint. Foundation. Jeg tenker hadde det vært riktig farge, kanskje det ikke hadde vært så ille. Highlighteren er grå. Ja. Ja, nå skal jeg hoppe i dusjen, for det her ser jo ikke ut. Jeg håper dere likte videoen. Håper dere ikke kjøper noen av disse tingene, fordi det var ikke... Jeg tror ikke det blir brukt, for å si det sånn. Abonner gjerne på kanalen min, da det satte veldig pris på. Og så... ses vi i min neste video. Så ha det på badet. Ha en fin dag videre.